Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. P3. Dette er Radioresepsjonen på P3. P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter, besøker på Mouse and the Donkey i dag, både begge brødrene Sagen og han gamle fra Randaberg. Hell yeah! Oh, jeg begynner å bli sliten av å gå ut hver eneste torsdag. Ja, det slitsomt nå som du begynner å bli eldre. Det nok riktig, og har fått barn i tillegg. The Landlord! Hva har du glasset, Basse? Jeg har glasset, Basse. Jeg har, hva er det jeg har? Lava og glava. Lava og glava! Bjørte, har du glasset? Jeg har antibak og køm. Det deg, du som svarte, Tor. Jeg ser i blingser. Jeg har en Phil Collins on the rocks. Det kom! Ja, ikke, var det Phil eller Tom Collins? Det var Tom Collins. Er de i slekt, Tom og Phil Collins? Det vil jeg tro. Ja. Ta det til scenen umiddelbart. Det bare en liten greie, men pakk det inn og lag et show av det. Ja. Det synes jeg er gøy. Hei Tore! Hei Bjørte! Tusen... Hei Tore! Hei Steinar, tusen hjertelig takk for at jeg får lov å komme tilbake igjen hit til radiosesjonen. Ja. Jeg har hatt det så gøy nå med både altså på tirsdag med Bjørn Eidsvåg og nå i går med Asbjørn Slettemark. Ja. Og, men det er selvfølgelig noe helt eget å ha deg i studio, Tore. Ja, dere føler, jeg vet at dere føler en viss sånn varme i toppen når det er andre til stede for at det ikke skal flyte sånn som det vanligvis gjør. Men jeg har det akkurat sånn når andre vikarierer for dere også. Ja. Men det går jo alltid bra til godt slutt. Godt at vi deler varmen i toppen. Godt at vi deler varmen i det hele tatt. Yes, velkommen til radioresepsjonen, alle som har valgt å høre på i dag. Veldig hyggelig at dere gjør nettopp det. Og jeg kan love at det blir to lettbeinte timer her i regi av oss. Så det er bare å stay tuned frem til klokka blir 12, og da er det sexy, og da er det masse... Altså, det hei, hei, hei. Hei, Toto! Det er ikke fra Bergen. Men det er altså koselig at dere hører på P3 hele tiden. Ja, jeg håper det er mange muslimer som hører på. Jeg føler at muslimer ikke hører så mye på radio, og jeg savner deres tilstedeværelse, både på SMS og på e-post. Ja. Hvis dere sender SMS, så merk den med M, så vet vi at... Vi skal ikke merke... Eller I for islam går jo også... Ja, det kan du også gjøre, Vi trenger ikke å merke etnisiteter. Vi trenger bare... Dere kan godt nevne, hvis dere er fra et annet land, eller opprinnelig, eller altså man er fra et annet sted opprinnelig, så kan man gjerne nevne det, for det synes vi synes det er interessant. Jo mer tilleggsopplysninger dere har om dere selv når dere sender inn e-post og SMS, jo mer interessant er det for oss. Men de opprinnelseslandene vi tenker på da, det er ikke den mellomlandingen de eventuelt hadde i Tyrkia, eller ellers før de kom til Norge, vi snakker om da. Det er opprinnelseslandet vi vil ha. Ja, og hvis du er, selv om du er norsk, er født i Norge, men er svart i ansiktet, si hvor svartheten kommer fra. Det er det vi er nysgjerrig på. Altså, det handler ikke om noe rase eller noe. Nei. Svartheten kommer ikke fra Norge. Så, altså, ikke for å være rasist, men så mye kan jeg si. Sånn i USA, ikke sant? Der har jo alle sånn, ikke sant? Hvite, svarte, brune, gule, blå, rød er jo derfra. Blå, ofte. Herfra? Nei, rød er jo ofte fra Amerika. Rødt er Amerikas farge, merkelig nok, men ingen av de nye har blitt rød enda, men de blir antageligvis rød etter hvert. Men dere to har en viss rødhet. Vi har, ja, men vi er ikke indianere for det. Tenk hvis jeg er indianere. Det har vært en fantastisk oppdagelse. Vi er ikke indianere. Jo. Da er du indianer også, men du har brune øynene. Du er fra Israel, du? Ja. Jeg synes det er gøy å skyte med pil og bue, jeg synes jo det. Ja. Jeg elsker jo å ri også, jeg. Ja, jeg elsker også å ri, og så elsker jeg også å gå med sånne liten sånn klede foran... Det elsker du også, ja. Lendeklede-aktig. Ja. Og så elsker jeg å bo i gapahuk, og jeg elsker å røyke pipe. I hvert fall når jeg er ute i det fri, når jeg har på meg jegerklærne mine. Ja, og så synes jeg månestrålet er noe av det vakreste som går på denne jorden, da, i tegneserieverden.
verden. Og hun kan man jo ta for seg, for det føler jeg er mer lov i indianersammenhengen. Tar man for seg de peneste kvinner i stammen. Jeg kan ikke huske at sølvpillen har tatt for seg av monsterrollen. Sølvpillen tror jeg er sensurert på det groveste. Jeg tror sølvpillen var egentlig en mye røffere historie. Mm. Altså historien om indianerne er veldig røff, og det er ikke sølvpillen. Men Falk derimot er ikke til å stole på. Christer, eller den tjenesten jeg som tauer biler. Jeg kjenner broren til sølvpillen. Jeg er ikke ekte broren jeg da. Nei, de er ikke blodsprøtere. Nei, så morra har ligget med en annen. Nei, han er vel sånn halvblek ansikt. Han er jo blek ansikt, han blir kalt blek ansikt. Ja, han tar til seg. Og Tinka. Bikka. Det er ikke bikkje, det er en puma, så vidt jeg vet. Ja, puma er det, ja. Det er blitt voksen og allerede dødd, og monsterrollen har fått en ny... Det er fascinerende å se at man har klart å temme pumaen, for det ville jo vært et ganske godt bruksdyr både til det ene og det andre. Dra ploger, rit inn til byen, for eksempel. Men det handler ting, legge det på pumaen, og så ri tilbake til stammen. Jeg legger det på pumaen, jeg. Ikke tenk på det, det er ikke for tungt for meg. Sett det på pumaen, han står utenfor. Pumaen er egen sånn bok i butikken som man kan handle for. Altså, ja, riktig. Nå tenkte jeg bare at du bærer ut til Puma. Vet du hva? Finns det saltasker til Puma? Nå, som programleder kan jeg si, hvis vi skal evaluere programmet litt senere i dag, der skleier det litt ut. Ja, men folk virker, ser ikke ut til å ta skade av den utsklidningen innimellom, heller? Neida, absolutt ikke. Absolutt ikke. Vi skal ha vitsespalten i dag. Ja, fysøren, og vi synes det er tungt, dette med vitser, i hvert fall dere to, har litt problemer med det at det er litt gammeldags å si rumpa, men det er fordi det er nettopp opp det dere er, og de to tingene sammen, ja, det skal egentlig da bli pluss, enn når da man har da to minuser. Ja, så vitser viser seg er tilbake igjen for fullt. Mm. Veldig mange som sender inn vitser til oss. Det er ikke det at dere nødvendigvis har laget de selv, men dere er interessert at vi skal lese opp vitsene deres på lufta. En ting skal være sagt om vitser, vi er jo noe reservert i forhold til dette med vitser. Vi er litt redde for hvordan vi blir oppfattet, men husk på det at vi får aldri så mange henvendelser som under vitsespalten, og vi har aldri fått en eneste klage på vitser, bortsett fra at vi prater for mye inni vitsene. Vi har fått noen mail faktisk. Skal man ta litt sånn reaksjonært og ha vitser. Yes, det har ikke jeg men allerede så har Basse funnet en vits som han synes var så god, så han har lest høyt for oss før, før vi startet sendingen i dag. Ja, den er god, altså. Det handler altså, jeg kan si kort om det, bare for å reklamere litt for fremtiden, handler altså om tre jenter som er på flukt fra politiet. Ene er rødhåret, den andre er altså mørkblond, og så er det en skikkelig blondine. Mørkblond? Er du sikker på ikke det er brunette som står i... Jeg kan godt enda det brunette som står. Ja, for det får skille ordentlig fra blondinen. ja, det er nok det. Ja. Og det handler altså at de rømmer fra politiet, gjort et eller annet kriminellt. Dette er en film? Ikke si alt. Nei, ikke si alt. De rømmer fra politiet, gjemmer seg på en love, og hva som skjer etter det, ja, det skal dere få vite litt senere i sendingen. Ja, utrolig. Vi begynte med Mike Snow, som jeg nå har skjønt er et svensk indie-pop-band. Jeg visste ikke at det var svenske i det hele tatt. Nei, jeg visste at det var svenske, og jeg visste til og med at det var et band, men jeg har aldri giddet å si ifra de gangene du har sagt noe feil, sånn at du får høre det fra lytterne i stedet. Ja, de er i hvert fall svenske. Vi fortsetter med en artist som jeg ikke vet den etniske bakgrunnen til eller noen ting. Dette burde det research. Interessant. Jeg skal sjekke det. Vet du hva? Jeg gjør research på det i løpet av sangen. Kult. Dette er Filter og Miriam Vaga, og låta heter Revolver, og jeg skal gjøre research nå. Dette er Petre. Jeg kan plystre på tre forskjellige måter. Få høre. Jeg må ta det sånn. Vanlig plystring. Ja, utover. Og så er det mellom nederste fortennene mine. Og så... Yes, kunstner. Jeg husker i flere perioder har du prøvd å lære meg den hardeste metoden å plystre på. Ja, for det er veldig kult når man er, for eksempel, er i The Big Apple, trenger en drosje. Og så kommer det høres iberfett. Prøv, kanskje du klarer det nå. Ja, det er ikke meg, altså. Nei. Nei. Det er nære. Nei, det er ikke nære. Ja, samme det. Ok, fint. Jeg kan ha et lite plussekurs for dere. Det kan jeg ha senere. Det er altså noen som bråker utenfor her, og det er ikke så mye å gjøre med. Men jeg kan fortelle at jeg har gjort research på Filter, og hun godeste Miriam Vaga. Og det er norsk musikk, dette her. Det høres jo så internasjonalt ut, og jeg burde selvfølgelig lese disse mailene fra musikkprodusenten her i P3. Ja. Da hadde jeg sikkert fått vite at de er norske. Det er et Filter, det er et norsk pop-elektronisk musikkprosjekt av Magnus Gangstad Jørgensen. Startet i 2005, så det holdt på litt før de kom gjennom da. Hei Magnus. Hei Magnus. Og hei til Miriam også. Hei Miriam.
Ja da, vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, men jeg føler at det er noe, det er en elefant i rommet. Jeg føler at det er noe vi må ta tak i, nemlig at du skal bli pappa! Tore skal bli pappa! Tore skal bli pappa! Og gratulere vår kjære bror som skal bli pappa nå! To ting om det som akkurat skjedde. Utrolig hyggelig å bli markert. Samtidig litt skuffelse over at jeg var nesten helt sikker på at det var en koreografert framførelse. Ja. At det var du skal bli pappa aktig, skulle fortsette i ja, rytme. Sånn. Ja. Men tusen takk, absolutt. Du skal bli pappa, og du skal bli altså, det er deg og Live Nelvik fra Petremorgen, ja, som nå driver og ruger. Nei, ikke nå, men rugingen er... Rugingen er i gang. Ja, det er dette som er rugingen, det er innvortes ruging. Jeg blander alltid, det er vanskelig å se fra rugingen når det ikke er utvortes. Men gratulerer, Tore. Jeg og Bjørta har jo visst dette en stund. Ja, tusen takk. Men det er gøy for lytterne sikkert også at nå kommer jo NRK-babyen og sånn videre. Jeg vet ikke hvor mye du fokuserer på dette. Nei, det ene, altså, jeg fokuserer veldig lite på det. Mm. De ringte meg fra de forskjellige tabloidene og så videre når de fikk høre om det, leste om det i Se og Hør. Hva er det de spør om da? Da spør de om ja, men jeg vil gi en kommentar. Og da sier jeg, som jeg har sett i danske krimserier, ingen kommentar. Har du ikke en kommentar til det? Nei, jeg har ingen kommentar til det. Så høflig du sier ikke motherfucker! Nei, jeg gjør ikke det, men det er stort sett fordi du sender tekstmelding. Men jeg blir alltid så lei meg når det kommer i Se og Hør først, for de trykker alltid et bilde av meg hvor jeg ser utrolig gay ut. Ja, jeg har meg rosa skjorte, og kinnene mine er runde gløde. Og blanke. Ja, de gløder, rett og slett. Og det bildet, om jeg får be, kan man helst slutte å bruke, hvis jeg skal få noen flere barn. Da får du sende noen pressebilder da, vet du, Tore. Ja, jeg burde kanskje gjort det. Ja, hvis du sier at jeg stiller gjerne til fotografering av nye, pene bilder. Det har jeg ikke. Nå sier jeg ikke det. Det sier jeg ikke. Men ta og gagle det. Se om det dukker opp noe annet enn det dumme... altså, homoseksualitet er utrolig vakkert, men jeg ønsker ikke å bli forbundet med den legningen. Men du ønsker ikke å bli forbundet med det vakre, den vakre homoseksualiteten? Nei. Vet du hvilket pøk det var? Jeg har vært veldig interessert i å finne riktig pøk, men det er vanskeligere enn man skulle tro. Så svaret er nei. Ja, ok. Nei, dette her er moro. Det er veldig moro. Har dere tenkt på noen navn? Biggie 2, tror jeg kanskje. Hvis det blir en gutt. Biggie 2, kanskje? Ja, Biggie. Ja, det blir jo antageligvis noe sånt nå. Eller kanskje Fant, eller Pass opp. Altså, veldig passende. Hva med landstrykerne? Og Lady da, selvfølgelig, hvis det blir en jente. Selvfølgelig går han, jeg synes det er kjempegod forslag. Lady er jo, synes jeg, er litt sånn, det er litt sånn, litt royalt navn. Ja, jeg føler at det finnes noen damer i strikkeklubber på Vestlandet som heter Lady. Mm. At det er noen få som heter, at det var en periode på 70-tallet eller 60-tallet hvor barn som ble født, bare hvor skal jeg hette Lady? Faktisk. Ja, det er sånn Ålesund navn. Ja, så blir det sånn trend. Lady Di, kanskje. Lady Di. Lady Diana, som døde så tragisk i denne tunnelen. Nei, Bilu. Ja, det var forferdelig. Nei, men Tore, dette her kommer du til, livet ditt kommer du til å forandre seg. Jeg har jo en datter. Livet har forandret seg, ja. Livet mitt har forandret seg, absolutt. Det virker jo ikke sånn, du driver med akkurat det samme som du gjorde før. Ja, bortsett fra at nå er jeg mye hjemme. Ja, du er mye hjemme. Det var det også mye før. Ja, jeg var mye med ute på byen og tok en pils og sånne ting. Men det røyker en spliffer på hjørnet og så videre. Det hendte vel. Altså, du har ikke sett at det aldri har skjedd. Jeg har under sterkt gruppepress selvfølgelig vært med på å røyke og ta et munndrag altså, av en spliff. Det har jeg gjort. Men du holdt jo inne til røyken var borte. Jeg er inne i munnen, ja. Jeg trakk aldri ned. Jeg er en Clinton potterøyker, kan du si. Hva med snorting av kokain, har du gjort det? Nå sterkt gruppepress. Nei, for det er veldig sjeldent det er gruppepress på det, fordi det er ofte at man trekker seg tilbake, har jeg skjønt, trekker seg tilbake på toaletter, gjør det inn bak låste dører, og er veldig sånn hemmelighetsfulle på det, så det er aldri liksom, jeg har sett det en gang på et bord på en restaurant i Oslo, og det er en fyr gjorde det helt håpløst, og det synes jeg var... Håpløst, du blandet håpløst og håpløst. Ja, jeg synes det var håpløst. Jeg synes det var trist. Hva med piller? Har du prøvd noen piller? Da tenker jeg på smiley-greier. Oi, sånn altså, smiley, ecstasy, altså fremstilt på fabrikker i Nederland. Dette blir plutselig sånn, et slags sånn intervju med meg. Ja, med folk lurer gjerne. Men det er fokus på rus i NRK nå. Ja. Jeg har ikke prøvd piller utover liksom... Men du gikk jo på koffein en periode. Knott har du prøvd. Knott har jeg prøvd. Det er jo pillerform. Alle tre sjateringene, altså grå, lysegrå og hvit har jeg prøvd. Men du blander piller og pillerform, så pillerform er noe annet. Og så har jeg prøvd strepsils og noe sånt.
amerikanske sånn forskjellige ting som man kjøper i USA. Ja. Men ikke noe, ikke noe, altså ja, illegal, Valium, ikke noe som har vært opp i rumpa til folk, nei, så vidt jeg vet. Valium, har du prøvd det? Det har jeg vel prøvd, tror jeg. Ja, jeg ikke for moro, ja, eller? Nei, for det var noen som hadde det når vi skulle fly en gang, og så bare fikk jeg det. Fet flytur, det? Ja. Kult. Vi skal snakke om egentlig masse. Ja. Vet du hva? Jeg tror vi tar en låt, og så skal vi snakke om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer etter Kings of Leon. Etterpå skal jeg spørre ut om deres narkotika. Ja, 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 kult, kult. Dette er Kings of Leon og Pyro. P3. Dette er radioresepsjonen. Kings of Leon i radioresepsjonen og deres Pyro, eller Pyro, som det programmet her på P3 heter, Pyro, med Asbjørn Slettemark og Toto Mjelde. Ja, Toto er med der, og han Toto har mange baller i illen, han, eller jern eventuelt i lufta. Baller i illen. Vrir og vender på, da blir det en helt kul mening av det. Absolutt. Mm. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, for det fikk vi ikke tid til i sted, for da var det gratulasjoner og sånn som haglet over Tore. Ja. Og du har lyst til å begynne nå også? Ja, jeg er egentlig det, men jeg har også lyst til å bare skyte inn at Kai Kristiansen har funnet ut at på SSB sine nettsider så kan du bekrefte at det er 12 personer i Norge som har Lady som første navn. Åh, oh, ja, ja, godt. Det er ikke halvgærent navn det, altså. Det er ikke halvgærent, nei, nei, altså. Men jeg synes det er halvgærent. Ja, det er jo sikkert mange i Storbritannia, så er det sikkert kanskje 1000-12 stykker som heter kvinne. Kan jeg sikkert, eller queen. Ja. Queen. Bjarte, har du lyst til å starte og snakke litt om hva som har skjedd? Jeg kan gjøre det. Det har ikke skjedd så mye i mitt liv i det siste. Kult innsalg. Jeg var så heldig å bli overrasket da Kato kom hjem i går. Overrasket fest. Hadde med seg butter chicken. Ah, da, så det ble fest i går. Men jeg skal bare si at jeg sa, ja, fantastisk. Er det på en måte helt som... Ut av ingenting, liksom. Ja. Som om hvis du hadde, og Kato hadde vært gift, så er det på en måte som å fornye de troskapsløftet. Ja. Det er det når hun kom med butter chicken. Det er på en måte det samme. Dere surfer på det i hvert fall et par uker. Ja, jeg kan vel gå så langt som å si at i og med at hun da, og som en overraskelse, kom med den butter chicken ut av ingenting, så vil jeg tro at bare med det så kommer det forholdet til å vare enda en stund, liksom, at det er så sønn sett, så kan du ha rett i det, altså. Ja, jeg tror det. Ja. Du, ikke sant, nettopp, ja. Mange bekker små gjør en stor å, var det noen som sa en gang. Mange butter chicken sauser små gjør en stor butter chicken elv. Ja. Åh, tenk deg en butter chicken elv, det høres bibelsk ut. Når du blir 50 år, Bjarte, du skulle på 40-årsdagen din, så leide du sånn MC-lokal oppe i Konovsgata her i Oslo, som var litt sånn, her lå røyke inne selv om røykeloven har kommet for lenge siden. Det vet jeg ikke om dine foreldre synes var så gøy, eller dine søsken som ikke... Men de flysatte seg på et annet rom, men spiller ingen rolle. Ja. Men når du blir 50, så kan du lage en sånn bestilt en sånn fontene med butter chicken saus. Så spruter og så nederst, opp. Ja, spruter opp butter chicken saus, og så nederst har du kyllingen, og så kan folk bare gå og gaffle i seg. Alle får en gaffel utlevert ved inngangen. Jeg tror vi har matretten. Men hvem er det som lager dette? Hvem er det som kan lage en ejakulerende butter chicken fontene? Du, altså, det finnes fontener der ute som... kan det ejakulere både det ene og det andre. Jeg sier det, jeg tror det er vannet går i før. Jeg tror det trykker det kommer an på. Absolutt, det har jeg alltid sagt. Ja, knegg. Det er bare å ta, altså hvis man har for eksempel en vanlig fontene sånn, som man har noen sånne nyrike har i hagen sin, så kan du bare ta, bare fjerne noen filter og sånn, så kan du få den litt tykt flytende butter chicken sausen til å ejakulere gjennom. Det tror jeg ikke er det går, et problem. Altså. Det som går an også er at alle får litt grann utvannet maisena i tallerkenen sin, sånn at man kan ha en tynnere butter chicken saus som kommer ut, og når du tar det oppi, så vil det tykne til. Mm. Jeg er ikke idiot. Men er det som jeg sier at jeg klarte ikke å holde meg lenger. Jeg har jo hatt 2 dager uten å se på TV overhovedet. Mm. Men i går sprakk jeg. Og da så jeg blant annet Alle elsker Raymond, og da måtte jeg unnskylde meg, til min samboer, for jeg lo høyt flere ganger. Men så avsluttet jeg kvelden da med å også se 4 stjerners middag med Ylvis Dritings. Det var, må jeg si, var det og det så ikke det det var ikke 4 stjerners middag. Jeg leser Aftenposten og koser meg og leser bok, jeg vet ikke. Ja, det er sant, du ser ikke TV du heller. Det må være Aften du leser da. Jeg leser Aften også, ja. Ja, for greien var jo det at helt i slutten på Ylvis sin episode i går, så skulle de arrangere 4 stjerners middag, men så skulle de drikke seg pære og allikevel klare å lage middag. Ja, klarte det. Ja, det var, de klarte det på et vis. Men de ble jo... Unnskyld meg, går 4 stjerners middag fortsatt? Nei, men de kommer jo sikkert tilbake. Men hvordan, unnskyld,
Hvordan kunne du se Firestjerners middag med Ylvis-brødrene? Det var stagea, Steiner. Det var stagea. Det var stagea i Ylvis-programmet, liksom. Ja. Elvis-programmet, si noe hva det egentlig heter. Besøk av Dag Sørås og noe sånt. Nei, Dag. Så ja, og så de hadde jo fyrt så sinnssykt på forhånd. Det bare fyrte på med tequila. Altså, ja, drukket, ja. Ikke fyrt. Ja, var, tror du var... broren til Dag Sørås heter Natt? Natt Nordal. Natt Nordal. Du er utrent. Ja, du har vært borte to dager nå. Er rusten? Jeg tror ikke broren til Dag Sørås heter Natt. Natt Nordal. Du har glede av det. Ja, jeg har glede av det, faktisk. Jeg har glede av det, jeg beklager ordet. Ja. Kjempehistorie, ja, jeg stopper deg der, ja. Som seg hører bør. Jeg kan fortelle at jeg har gjort to ting. Jeg har fått Apple TV inn i husstanden min. Det er interessant, det er morsomt, det er driver og jobber med det, får ting til å streame gjennom denne lille boksen, og i rett inn på TV-en min, det funker fint, veldig gøy å se bilder fra iPhone streames direkte, masse gøy, iTunes-filmer, skal bare skaffe meg amerikansk konto, den er jailbreaker. Men hvordan du får amerikansk konto, må du jo legge ut på våre nettsider, for det er veldig, veldig public service. Du, faktisk så har Snorre Bryne i Dagbladet laget en veldig god artikkel om hvordan du kan jailbreake, hvordan du kan fikse og skaffe deg en amerikansk iTunes-konto, og så går, vet du hva, jeg skal for første gang i hvert fall denne høsten anbefale dagblad.no for å gå inn der og se Snorre Brunes sang, for det er veldig interessant. Ja. Dessuten så prøvde jeg i dag tidlig å vaske meg med klut. Hvorfor det? Fordi, Tore, du har ikke hørt på programmet, men i går så viste det seg at både Bjarte Paul Tjøstheim og Asbjørn Slettemark, Lydverket og Idolgeneralen, vasker seg med klut. Nei, det var Helgars. Det var Helgars, ja. Hvorfor? Fordi de vasker seg med klut. Hva er vitsen med dette mellomleddet? Hva er det med dette mellomleddet? Fordi jeg tror, teorien min er at kluten er ruren hånda di. Det skjønner jeg. Hvis ikke du er skikkelig hardhausen skogsarbeider som er 50 år, så er kluten fortsatt ruren hånda di, Tore. Fordi du er en silkehåndfyr. Absolutt. Og jeg må si... Jeg prøvde vanlig, jeg lånte en klut av datteren min. Men den er sikkert ikke ru, den er jo sikkert så myk. Nei, den er sånn vanlig kluteru. Altså, la oss bare være enige, klut er klut her. Klut er klut. Ja, altså hvertfall klut. Det jeg trenger er at... Det er jo en poseklut og vanlig klut. Ja. Klut som du stikker hånda din ned i. Er ikke det handske, men... Du kan bruke det som handsker. For eksempel i et post-apokalyptisk Oslo, og du ikke finner noen handsker, så kan du bruke disse handskekluttene. Ja, mer, hvis jeg hadde gått rundt da med hagla og bikkja og samlet mat og... Da burde du lage litt hull, hvis du skulle bruke hagla. Ja, det burde jeg absolutt en skyttefinger på den... Det blir vel mer enn vått. Men vil du vite min erfaring? For jeg har ikke brukt klut på cirka 32 år. Yes. Men du er jo 32 år, så nei, det er ikke det. Nei, jeg er 36. Ja, ok. Ja, så jeg sluttet å være 4. Ja, dere blir riktig. Du bare regner det. For jeg bruker en låt på å regne det på sånt. Ja. Men hvertfall så må jeg si, jeg trenger vottegreiene, for den sklir av hånda mi. Og så jeg føler at du blir litt regnere av det. Ja, du gjør det. Ja, det er ikke sant. Men det er litt sånn skrubbe. Jeg skjønner hva man tenker her. At for eksempel hvis jeg hadde helt rødvin på armen min, latt det tørke og gnidde inn og latt det være der en uke, så krever det noe mer friksjon for å fjerne det. Ja. Men sånn som vi lever, altså vi blir jo knapt nok skittne. Det eneste vi opplever er jo at kroppslukt fester seg og siver ut gjennom klærne, og det er våre hovedproblemer, ikke den rene skitten. Nei, men jeg sier at man trenger å bruke den der harde skrubbekluten hver eneste dag, for det kan godt være at det da blir... Så du bruker klut en gang i uka, liksom? Eller kanskje litt oftere enn det, da. Ja, ok. Ja. Jeg føler klutegreier. Jeg bare prøver det. Jeg skal kjøpe meg sånn våttklut og så se om det blir bedre. Du kan kjøpe sånne skrubbekluter også, som er enda grovere, som faktisk er formet som handsker også, som du bare tar på. Det kan du faktisk gå ut med om vinteren og bruke som handsker. Ja, det vil jeg tro. Så du trenger bare, du kan ha på det samme inne og ute. Altså, du er inne, så har du på det klutt, for du vasker deg. Det blir veldig kaldt på hendene hvis du går med våte klutter på hendene. Det er sant, det man har aldri gjort. Jeg er villig til å runde akkurat klutteraten. Jeg kan godt gjøre det. Jeg startet det, og jeg runder det av nå. Ja, absolutt. Men Tore har ikke sikkert ferdig. Nei, Tore, du... La meg... Vi har masse sendtid å fylle. Hva har jeg gjort? Jeg har jo vært da på et seminar her i regi av NRK. Jeg har blitt håndplukket av radioledelsen i denne flotte statlige bedriften til å være med å utvikle radiotilbudet fram mot 2017, når FM-nettet i utgangspunktet skal slukkes. Men det kommer jo ikke til å skje. Nei, men det kan gå til det, Bjarte, men da vil det senest slukkes i 2019. Da er det kroken på døra. Eller 2021. Jo, man kan jo lov å skive litt bare. Så jeg har gått sammen i grupper, som er jo det verste jeg vet. Ja, det er kjedelig. Vi var en stor gruppe, og så kommer det da en fyr inn og sier, da kan dere gå sammen i gruppen, og det knyter seg inni meg. Jeg får lyst til å
jeg får lyst til å også å bare å denge den rett ned. For det å gå sammen i gruppe, føler jeg det har ikke noe fore. Jo da, det har jo det. Ja, det har kanskje noe fore i og med at noen er reddere for å delta i en stor gruppe, føler angst og så videre. Men det å gå sammen i små grupper, det funket ganske bra, altså. Det var koselige små grupper, eller stasjoner som det heter nå. Og vi fikk fram veldig mye godt. Hvordan ser fremtiden til radio og medie ut? Det ser veldig lyst ut. Når vi går over til DAB, Stein her, så er det jo... Var det noen som sa sånn her, det som er bra med radio, vet du, at du kan gjøre andre ting samtidig? Ja, vet du hva, det ble faktisk sagt, og det til og med ganske langt ut i seminaret. Det er egentlig noe man bare ble sagt med en gang, og så lagt til side. Men det er jo helt unikt med radio, da. Men i hvert fall, det kommer til å gå kjempebra, og det flotte med nye DAB-systemer for eksempel, er jo at man, det er jo mye billigere, ikke sant, i drift. Ja, ja. Du kan ha tusenvis av kanaler, og det koster ikke noe mer enn den sendeavgiften du må betale til Nordkring. Akkurat. Og kommersielle kanaler, Steiner, vil også bli mer styrket, fordi de har ingen konsesjonsbetingelser lenger. De altså, trenger, hvem som helst kan lage en radiokanal og sende ut? Alt du trenger å gjøre er å betale en avgift til Nordkring, og så kan du lage din egen DAB-kanal. Hvor mye koster det? Ja, det vet jeg ikke. Det må du høre med Lille Marius om, han som har lederansvar. Han Marius Lillien, han er ikke... Altså, okay, han er... For short kaller vi han Lille Marius. to vitser igjen. Ja, det var veldig mange. Han heter Marius Lillien, og, han er han er ikke like høy som Kristoffer Schau. Nei, det er ikke sånn. Hvor var jeg? Jo, altså ingen konsesjonsbetingelser har disse lokalradions. De trenger ikke lokalt innhold. De trenger ikke samisk eller barn, eller spille masse norsk musikk. Nei. Altså, nei. Det er fritt leide, et uregulert radiomarked. Så vi kan i prinsippet gå ut og lage vår egen radiokanal, Radioresepsjon 24 motherfucking 7. Det bør vi. Det blir mye jobb, men det bør vi. Hva fikk dere spise? Hva rundstykke? Hva okay, vi har ikke tid til hva vi spiser. Vi snakker om mat hele tiden. Vi kan ikke spørre hva vi spiser. Det var kjøtt på tirsdag og laks på onsdag. Sivert Høyheim, under administration. Lily Allen og fuck you i radioresepsjonen. Motherfucker! Vi bør ikke gjøre det skikkelig. Du vet at Bjørn Eidsvåg ropte motherfucker mange ganger inn i... Ja, det hørte jeg. Rykter om. Og jeg synes... Det er noe rart med det, for jeg trodde han mente det, at han var oppriktig, da han sa at han blir sliten av å høre at jeg skriker så mye. Ja. Men så visste jeg at han da... Det kan hende han bare går inn i rollen. Ja, jeg tror det var det. Jeg tror han ble litt revet med og hadde litt lyst også. Ja, ja, jeg tror han ropte motherfucker på P1 også. Han var gjest der forrige uke. Jøss, yes, men det synes jeg er å gå over streken. Ja, men han er en ganske drøy rockeprest da. Det tror han er derfor. Ja, veldig drøy rockeprest. Ja. Det er mange som sier til oss i dag at det er Operasjon Dagsverk, at det er mange som er ute og selger boller og gjør sånne små drittjobber for å tjene 300 kroner til inntekt for et eller annet som ikke helt vet hva er, men sannsynligvis... Sultne barn i Afrika, heter det gamle dag. Ja, det er en som står på Operasjon Dagsverk sine sider. Der burde det selvfølgelig stå det, i dag, i år sender vi det til trafficking-offere i Østeuropa. De liksom. Burde ikke forvalte de pengene selv, altså. Nei, men fordi det kaller ikke de ta pengene, tenker du på. Mm-hmm. Ja, men det står bare sånn, på siden så står det folkemord, slavdrift, gjeld, etnisitet, våpen, sykdom, tvangsarbeid, militærkupp, gjeld, ulikhet, opprør, håpløshet, våpen, smerte. Er det dette her? AK-47, Kalashnikov, nedbrutt, misbruk, smerte, fattigdomsgrense, underernæring. Dette er jo en tagget artikkel, så det må jo være. Blod, det er tags. Nei, ja, kanskje det er tags, ja. Er ja, jeg tror det er tags. Men jeg husker den dagen da jeg ble fan av Depeche Mode. Det var faktisk på... Hvilken dato var det? Det husker jeg ikke, men det var på OD-dagen for mange år siden. Jeg gikk vel da på videregående skole, på Nordstrand videregående skole. Jeg tror ikke første klasse på Nordstrand videregående skole. Første gymnasiumsår, så det må ha vært i 90 eller 91, noe sånt. Da ble jeg fan av Depeche Mode, fordi jeg fikk kjøpt Violator med penger jeg hadde stjålet fra Operasjon Dagsverk. Nei, er det sant? Skamme seg! Ja, men jeg fikk inn så mye penger, skjønner du? Ja. Og så var liksom grensa, nederste grensa, jeg liksom skal ha inn 200 kroner, var det den gang. Ja. Og da husker jeg, jeg har i hvert fall 400 kroner i her, liksom. Så da gikk 150 kroner til Violator med Depeche Mode, og så gikk du, 250 til OD. Men jeg så på Twitter rett før sendingen at en veninde av dere, Dikken, hun twitteret at hun hadde gitt 50 kroner til en... Hun hadde gitt en guttunge 50 kroner for å slippe å spise litt av bollen. Ja, helt sikkert godt poeng. Og han hadde ikke noen bøsse med, så han hadde bare stapt 50-lappen rett i lommen. Jeg gjorde det en gang. Det er flere som er Depeche Mode-fans der ute. Jeg husker at jeg var veldig opprør. Det var noe som ikke stemte da vi fikk utdelt bøsser på ungdomsskolen.
Hvor, da, hvor læreren forteller at denne bøssen er forseglet med en liten pinne, og hvis du bryter denne forseglingen, så kan du havne i fengsel. Altså, jeg kan havne i fengsel. Ja. Jeg er en 15 år gammel gutt fra Norge, og jeg samler inn penger til den tredje verden, hvor barn blir buret inne og slått ned, mens jeg skal sitte i fengsel, for jeg prøvde å hjelpe. Du hadde nok ikke blitt satt i fengsel. Og tomme kristler, mener du? Nei, nei, det mener du hadde nok bare blitt tatt ut tatt fra foreldrene dine, og så blir du satt i barnehjem, eller et eller annet. Konfliktråd og sånn. Jeg har alltid drømt om å sitte på barnehjemmet. Bare ikke et helt, en hel oppvekst, men bare noen år. Men det, er jo det er veldig, sånn, det er veldig sånn, slitsomt, for jeg ser så også på vei til jobb i dag at det er flere som er ute og selger boller, for det virker som det er liksom den løsningen vi går for, å selge boller. Spiller på det patos. Men det er noen som kjøper boller av byvankere som, sånne her, som egentlig har lyst til å drepe deg, og så står det, kjøp boller om meg, ja. Hvorfor kjøper du ikke boller? Du er redd for buser og køm, er du ikke det? Sånn som alle andre når man buser, kjøper køm, boller. Buser, køm, hår, ballesaft, altså og som du ikke merker når du spiser det, det er jeg redd for. Ja, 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 ja. Jeg hadde gjort det hvis jeg var bybanker i hvert fall. Ja, det har jeg også gjort det. Ja. Men det er bedre i kanelbollene, for da er det så mye forskjellige substanser, ja. Så det er lettere å skjule alt av sånne fremmedlegemer. Du kan kjøre ballehåret i en mixmaster også, eller bruke stavmikser. Men da får du jo fint ballehåremel. Men jeg skjønner ikke det der når du står på kjøkkenet og baker boller, det er jo bare mer arbeid å fylle den røra med ballehår, spyt og alt det samme. Sånn. Det er bare mer arbeid. Du skjønner gleden av... Er det mer arbeid å spytte i den der? Det er ikke spytte i den, men jeg tenker jeg må bare ut på bad med en pinsett og nappe noen ballehår. Ja, slapp av da! Det er lov å si balle cirka 4-5 ganger, og så er det ikke lov lenger. Men man kan putte noe annet, noe som er morsomt, da. For eksempel vodka da, i stedet for vann, for eksempel. Ja, men det er straffbart mer. Jeg føler at det andre er bare uskyldig moro, men bare en liten ting. Mener du at man må bruke pinsett for å få ut et ballehår? Nei, man må ikke bare tenke. Er det ikke bare... Du kan klippe det av. Er det ikke bare forslaget mitt, ta seg en joggetur, og så komme tilbake igjen, ta seg Anniken. Og vri opp den, ja. Vri opp Anniken. Det går an, ja. Vet du hva? Jeg beklager. Operasjon Dagsverk støtte, der det går til et veldedig formål, men husk at 30-40% av pengene går rett i lomma til elevene. Ja, det gjør det, altså. Ja. Gjør det, ja. Men det sånn må det nesten gjøre, altså. Litt svinn. Det er kult initiativ. Ja. Det er ikke svinn når de på en måte ikke har et budsjett, hvis du skjønner. Ok, vi skal snart høre hvordan det går med Superporn, vår thai-venninne som driver Thailand-land. Mm-hmm. Norges eneste takeaway. Nei, men de driver til bokklubbmetoden, sånn at hvis du ikke avbestiller, så kommer det alltid ta imot på døra. Sånn var det. Sånn var det. Radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen, det er Steinar. Hei, Potifar! Det er Superporn som lenger. Jeg er lenger fra Thailand-land. Norges beste thai-restaurant og takeaway. I know. Hei, Super. Lenge siden jeg har hørt noe fra deg. Hvordan går det? Først vil du avbestille en nummer 4, Pad Preo Van Kung, skampi, sursøt saus og thai-grønnsaker, 2 valola og en satakilling. Ja, jeg kan godt avbestille det. Da kan jeg fortelle at det går meget bra. Jeg har startet en bigesjef. Ja, du har startet noe nytt. Ja, under Thailand Holding, moderselskapet, er det nå et nytt selskap i tillegg til Thailand Restaurant. Det heter Thailand Skole. Thailand Skole? Er det liksom kokkekurs og sånn, eller? Overhovedet ikke! Det er en skole hvor vi tilbyr det lille ekstra for at en thailandsk innvandrer i Norge skal føle seg enda norskere. Ja, ok. Men hva går det ut på? Så... Jo, nå skal du høre det! Da jeg var på Interrail i sommer, så møtte jeg en annen thailandsk kvinne i Budapest, og hun, hold deg fast, hadde klart det. Klart hva da? Hun hadde klart å lære seg å uttale bokstaven L. Bokstaven L? Nei, bokstaven L. Bokstaven L? Nei, bokstaven L. R, bokstaven R. Ja, korrekto, Mondo! Ja, okay. Og det har aldri tidligere skjedd at et menneske fra Thailand har klart å uttale en sånn bokstaven R. R, ja. Yes. Altså, har dere startet en skole sammen hvor dere skal lære norske thai-folk å uttale bokstaven R, da, eller? Riktig! Og noe du sikkert ikke visste, Steiner, er jo at Thailand jo egentlig heter Thailand. Altså, det heter vel Thailand? Altså, det er jo Thai og land satt sammen, det er ikke Thailand. Faktisk ikke! Rand betyr faktisk kjærlighet, og Thailand betyr altså kjærlighet til alt som er thai. Ok, det visste jeg ikke. Nei, der ser du. Legoland også heter jo opprinnelig Regoran.
Rego betyr som kjent små klasser på thai, og kjærligheten til små klasser. Ok, det er jeg ganske sikker på er feil, altså. Whatever! Skal jeg komme og suge deg for 600 kroner og en krabbekake? Nei, jeg tar ikke det. Skal jeg komme og gifte meg med deg? Nei, du kan ikke det. Hvorfor ikke det? Jeg tippt opp kårene for deg. Vaske, skule, strikke, danse, svinse, svanse, suge og danse. Ja, du sa danse to ganger. Det er fordi jeg kan to danse, paso doble og engelsk valg. Ok, men jeg vil ikke gifte meg med deg, super. Greit! Da manipulerer jeg et bilde slik at det ser ut som jeg suger deg i Gaddafis fødeby sist. Drit i det, ja, vær sånn. Gifte? Nei. Da legger jeg det ut på Twitter, Flickr, Facebook, Foursquare, Underskog, LinkedIn, Google+, Goala, ResearchGate, YouTube, MySpace og Udørt sine nettsider på nrk.no/udørt. Ok, drit i det, super. No way, motherfucker! Dette er radioresepsjonen på P3. Maroon 5 og Christina Aguilera Moves Like Jagger. Klokka er akkurat plassert 11 hvis du trenger å vite den slags. Det gjør man kanskje i en hektisk hverdag, i tidsklemme og så videre. Klokka er 11:01. Cirka der, akkurat der, ja. Vent litt da. Der nærmer seg... Der! Ikke hvis du hører på nettradio, da er... Eller podcast, da kan det være 4:15 for den saks skyld. Apropos det, å høre på podcast, podcasten til radioresepsjonen, det er det mange som gjør, og mange som ligger liksom et par dager etterpå, møter folk på byen som... på gata, som hører på sin iPhone eller sin smarttelefon, Android-telefon, og så sier de sånn, hører på dere akkurat nå? Og så tenker jeg, er ikke det litt morsomt siden jeg er her, og så hører du på stemmen min på podcast. Ja, det er kjempegøy. Jeg ligger 3 dager bak, og da, det er tydeligvis noen som har sett en tekstmelding i dag som tror at jeg har hørt på live, men så hører på podcast, så står det, det heter Henning Olsen, ikke Henning. Ja, det er ikke så. Så klem tilbake til deg, Brutal Anal, som har sendt inn dette. Ja, og nå får vi da, om 3-4 dager står det, klem tilbake igjen. Ja, det er fint. Bortsett fra det, skal jeg fortelle at det er stavmikser i dag, det kan vi snakke mer om senere. Absolutt. Vi setter i gang vitsespalten min da. Latter, du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor, kjøp på reppe. Gult regn i Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Radioresepsjons vitsespalte. Og jeg må nesten få lov til å begynne med den vitsen som jeg teaset, eller ertet om tidligere i sendingen, den som handlet om denne rødtoppen, denne brunetten som det var faktisk. Ikke mellomblond? Mørkeblond. Jeg klarer ikke helt å skille mørkeblond og brunette, men det spiller ingen rolle. Det er fra Bumpy Bjørn, som har sendt inn flere gode, veldig gode vitser i dag. Hei til deg, Bumpy Bjørn. Hei, Bumpy. Og Bumpy skriver her, det var en gang en brunette, som tidligere nevnt, en rødtopp, som tidligere nevnt, og en blondine, som tidligere nevnt, som ble jaget av politiet, som jeg også nevnte innledningsvis i programmet. De gjemte seg i noen sekker på en love. Se for meg, striesekker. Ja, se for meg, love også. Se for meg, love. Lovebruen går opp da i andre etasje. Nei, slapp av rone med fremmedordene. Ja. Lovebro, herregud. Altså, det er ikke alt som bønder her, Bjørte. Nei. Disse tre jentene gjemmer det altså i hver sin sekk. Og politiet smeller opp døren. Nå forteller jeg litt sånn... Det er en raid. Det er et raid mot denne loven. Ja. Politiet begynner da å sparke på alle disse sekkene. Og brunetten tenker kjapt, jeg må ikke gi meg til kjenne. Så hun sier, mjau. Og da går politiet videre til neste sekk og sparker da bort i rødtoppen sin og sier, rødtoppen sier da innenfra sekken, voff. Tenker de, han kan ikke være her heller, så da sparker de på blondinen sin sekk, og hun sier, poteter! Poteter! Det er jo kjempegod, ass. Ja, det er en veldig morsom vits. Morsom. Skal man være vanskelig kvarulant, sånn som jo ligger veldig lett for deg, hvertfall for deg. Særlig for meg, så er det jo dette med at politiet må jo ta med seg disse kattene og hundene også. For det er jo... De ringer dyrebeskyttelsen, ikke sant? Altså og innen dyrebeskyttelsen har kommet dit, så har jo de stikket. Ok, for det politiet går ut og ringer dyrebeskyttelsen, mens de venter ute, så stikker de av. De har kanskje mobiltelefonen. Ja, det tar det med sambandet, så ja. Politiet tror at bonden her, han oppbevarer både katter og hunder i sekker, og poteter da, i sekker. Så går de inn til han etterpå, så arresterer de han, så er det sånn, what the fuck? Vet du. Jeg skal ta en vits jeg, og det er fra Line. Hei, Line. Ukens flørt, eller? Det, jeg kan ikke skjønne at hun ikke skal bli det. Det er ikke så mange kvinnelige bidrag vi får inn her heller. Står det noe om sokkemerker? Det står ikke om noe om sokkemerker helt klart, men ta deg sokkene 3-4 timer før fotografering. Hun skriver, et barnløst ektepar flyttet til en blokk på en ny del av byen, det heter vel egentlig, i en ny del av byen. Line er ung. Under de
det heter vel dem. Bodde det et, eller det vet jeg ikke. Unnskyld, dette ødelegger vitsen. Ja. Under det er mange bodde som reagerer et, veldig, veldig på. Ta fra starten uten pauser. Et barnløst ektepar flyttet til en blokk på en bydel av byen. Under de bodde et somalsk ektepar med mange barn, og på julaften banket det på døra til det barnløse paret. Der sto det somalske paret med en nyfødt baby og ville gi det i gave til de barnløse. De ble bare så glade og tok imot barnet. Neste julaften banket det på døra igjen, og der sto de somalske med et nytt barn. De tok gledelig imot dette også. Neste julaften skjedde det samme, men denne gangen takket de høflig nei. Nei takk, i år skal vi spise kalkun. Oh, holy moly, holy moly. Den er du hadde andre forventninger på grunn av at det var fra en jente. Ja, det er det du hadde. Ja, det er faktisk det. Det er rasisme, det. Eller det motsatte av feminisme, jeg vet ikke hva det heter. Ja, og den var stygg altså. Ja, den var for meg. Ja, for meg. Ja. Så det, nordmenn driver også med det, og hvis de var nordmenn da, det vet vi ikke. Nei, altså de kan jo være fra Somalia, de også. Ja, for noen skyld. Eller fra Sydamerika. Samme det. Venezuela. Jeg skal ta en som kommer fra Edvard Schultheis. Hei, Edvard. Er det Eddie? Ja, det er for å se. Edvard Schultheis, også fra Himmelblå, Himmelblå. Eddie. Ja. Hei, Eddie. Er det Himmelblå han er Eddie? Heter nei, Eddie? Han heter Eddie, Edvard Schultheis, og så heter han Kim i Himmelblå, men jeg kjenner han, så jeg kaller han for Eddie. Åja, oh, han ble borte på sjøen, han. Nei, han kommer jo tilbake igjen. Ikke det i siste episode. Han har vært på sjøen en liten stund da. Men ikke Eddie, Eddie er jo... Skuespillerne har jo ikke blitt borte. Nei. Men Kim har blitt borte, og sannsynligvis kommet tilbake igjen. Jeg har ikke følt med så nøye på Himmelblå. Nei, jeg tror det er rundet, jeg stedet. Jeg tror det er rundet. Ja, de burde lagt en sesong til. Ja, Bjørte, hva skriver Schultheis her? Han skriver, har du hørt om motherfuckeren som var så tynn at han hadde bare en boble i boblejakka si? Knar. Oh, jeg kan da kjapt smette inn en fra Peder fra oss. Han skriver, hva er det beste med en blowjob? Jo, 10 minutter stillhet. Jeg burde nesten starte en låt, jeg hørte. Ja, burde nesten. Men jeg kan ta det etter denne. En litt sånn vits til ettertaket skriver... et eller annet. Han er fra Egersund i hvert fall. Heisa. Du kan starte. Går den rett på den låta her? Jeg skal sjekke. Ja. Ok, da kan vi ikke gå rett igjen. Ok. Det er ikke så grov som den du hadde, altså. Ja, kan man kalle en dusj for et regnskap? Dette er Petre. Emily Sandé. Hun har en charmerende stemme. Skal vi spille etterpå? Vi hørte Ellie Goulding og Under the Sheets. Du må pusse brillene av og til, Steinar. Jeg må det. Jeg har akkurat vært og laget dagens stavmikser, så jeg har fått litt, litt sprut på brillene, og det er sånn kan skje når man lager stavmikser. I Donald da, så bruker du ofte vinduesviskere til å ta vekk det som kommer, men det tror jeg ikke ville funket særlig bra i virkeligheten. Dusjkabinett, kan man kalle det dusjkabinett for et regnskap. Det var det du sa. Nei, jeg sa dusj. Nei, er det sant? Noen som rettet på meg der da, vet du. Men litt tilbake til denne stavmiksen som jeg har laget. Det er jo da en våtmiks, fordi vi har jo auksjonert bort stavmikseren vår under P3-aksjonen nå i helgen. Mm-hmm. Det var vel 17 000 kroner den gikk for. Ja, det er ganske imponerende, synes jeg. Da er det noen der ute som ikke helt vet hva de skal bruke pengene sine på. Mm. Men det er jo til et veldedig formål med en hel måned, gitt. Ja, men så tenker jeg på at du må her tenke på at det er til et veldedig formål, som du sier. For når du får den stavmikseren og skal bruke den på kjøkkenet, så får du ikke stavmikser for 17 000 kroner. Nei, det gjør du ikke. Men det er jo bare signert da. Er det noen som har noen informasjon rundt dette, om den er fradragsberettiget i og med at det går til et veldedig formål, eller er det ikke det når det går gjennom en aksjon? Ja, det burde kanskje være det i hvert fall. Altså, hvis man har gitt, i hvert fall får jeg sånn der en Røde Kors hvert år, så får jeg du har gitt 5 eller 6 000 kroner til. Er det skryting? Er det Facebook, Facebook-oppdatering? Det er snikskryting, men det er altså for da får man igjen penger og slipper man å skatte av de pengene. Ja, det er jævlig digg, men altså, penger går jo ut. Det er ikke noe at du tjener på dette her. Det er ikke noe å vinne her. Det er liksom at staten skal være grei med deg, fordi du er grei. Men det går det på en måte utover da den bistanden som staten selv finansierer over statsbudsjettet, i og med at du da får mindre penger inn i kassa. Det er litt rart det der, altså. Det er litt merksnodig. Nei, jeg tror bare det liksom blir et gullår for norsk folkehjelp, at i tillegg til de pengene som de sikkert får av staten, så får de dette på toppen, da. Mm. Ja. Men det jeg skulle si var at miksen i dag, det er en så tydelig kode, at det er helt sjukt kodet i dag. Er det begynner på samme forbokstavish?
Hvem er det som har, du som har høne i halsen? Ja, det var helt høne. Nei, det er ikke noe, ikke noe, det er ikke samme forbok, så jeg tenker... Ja, er det sånn at koden... Nei, det tror ikke det. Er koden brus, liksom? Hva, hva slags svar venter du? Tror du prøver å lure meg ut på liksom? Nei, men det han sier, jeg støtter han, han sier, er koden brus liksom? Ja, liksom, eller, er det liksom jus liksom? Eller er det meieriprodukter liksom? At det er en blanding av det liksom? Det det nei, det er et, noe annet. Det er en annen, det er ikke liksom blanding av meieriprodukter, det er noe annet. Meieriprodukter, det er noe annet enn det. Jeg kan fortelle alt jeg kjøper på min lokale budbrys. Hei, hei, lykkefamilien. Er det det? Ja, det er de trønderne som driver det. Han er ikke trønder, han, Stein. Nei, men han er jo en kjøpmann, ikke sant, som holder til her i Oslo. Kjøpmann. Mens denne lykkefamilien kommer fra Trondheim da, og driver konsernet derfra. Men alt er kjøpt på denne bunnprisbutikken før jeg dro på mitt arbeid i dag. Og fikk du avslag i dag? Jeg pleier ikke å få avslag. Nei, ja, merkelig, hvorfor skal du få avslag? 10.000 kroner i den butikken der hvert år. Nei, men hvis du sier at dette er til påleggstesten, sånn som var med den skjønne før... Nei, men du sa du handlet der, og du fikk ikke avslag. Nei. På mandag sa du det. Og så sier, hvis du hadde sagt det da, mm. eller hvis du sier at, vet du hva, disse varene her er faktisk til stavmikseren så menig da, at det kunne være grunnlag for et jeg avslag. Jeg tar ikke for gitt at alle hører på radioresepsjonen. Det kan jeg ikke gjøre, spesielt ikke når du jobber... Du må ikke gjøre det! Du må ikke gjøre det. Du må aldri ta det for gitt. Aldri ta det for gitt. Aldri. Men gruer dere dere, eller gleder dere dere til å smake på miksen i dag? Jeg er ikke så redd at jeg ikke skal knekke koden, jeg. Det er, vet du hva, hvis dere klarer å knekke koden, altså... Mm. Ja, da er vi gode, liksom, skjønner du hva jeg mener? Da er dere gode, liksom, jeg skjønner hva du mener. Ja, er vi det? Ja. Folk kan jo gjette. Ja, du har faktisk foreslått. Du har foreslått. Det var en lytter som foreslo dette til meg. Yes. I går. Oi. Ja. Vi skal høre Emily Sandé. Du kan godt sende oss en vits 1987, kodoresepsjon eller rrkrøllafnrk.no som vi sier på radio. Vi altså. Dette er Heaven hos oss. Akkurat nå, hører du på P3. Latter, du kan få pizzaen med og uten sånn. Humor, kjøp på det. Gult regn i Kina. Hei! Arr! It's driving me nuts. Hei! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hei! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Hei! Radioresepsjons vitsespalte. Hyggelig lag i radioresepsjonen. Kan jeg spørre? Håper du har det fint der ute, ja, som hører på vårt program. Det er jo ikke noe vi ønsker mer enn det, at dere skal ha det fint. Bare spørsmål til kjenningstrudelutten, vignetten. Hvilken vits er det der? It's driving me nuts. Det er altså en, det er en pirat som har et digert ror som er festet til skrittet sitt. Mm. Og så er det en fyr som spør, hva er det roret der til? Og så sier han, it's driving me nuts. Mm. Oh, ja, ok. Ja, det er den vitsen. Men den er ganske god, altså. Ja, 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 ja. Den har også vært illustrert på nettsidene våre, nrk.no. .rr. Slash. Slash. Dot. Ja. Backslash har vi nesten aldri brukt lenger. Virksom slash har tatt over helt fullstendig. Jeg stopper deg der, ja. Og så går vi løs på vitsene som lytterne har sendt inn, og bruker masse tid på, Tore. Ja, jeg tar bare en kjappen som jeg synes er innmari søt, aldri tenkt på det tidligere, og det er fra bergenseren Jarle på Frogner, altså Oslo Frogner, ikke Akershus Frogner. Hei, ja. Han sier, vet dere hva HVPU står for? Det står for hjemmeværende med pussy utseende. Det er jo liksom, jeg har jo pussy utseende. Ja. Var ikke stygg den, var morsom den. Jeg tar en her fra Grynerløkkens vitsekokeri, og det er Heivin som har sendt inn denne. Heivin. Og det handler om tre briter. Yes. En engelskmann, en skotte og en irre sitter på en pub i Oslo og klager på den dyre ølen, og det er tydeligvis lært seg norsk da, for ja, de snakker norsk. Fader ass, på min stampunum-pub i England da fikk jeg alltid de to første øla gratis, sier engelskmannen da. Ja, det er jo ikke så aller verst, sier skotten, men på min stampub i Glasgow fikk jeg alltid annenhver øl gratis. Du smiler det fra skotten. Ja. Så smiler det fra irren, eller irren. Ha! Det er vel ikke noe på puben i Dublin, så ble det spandert øl og drinker fra du kom inn, og etter masse gratis drikke, så er det opp i andre etasje for å få seg et gratis ligg. Og så spør de to andre oppglødd, står det her. Har det virkelig skjedd deg noen gang? Vel, svarer Iren, det skjedde i hvert fall ofte med søstra mi. Åh, ikke du gøy! Det
den er ikke døm. Ja, er ikke kan jeg ta en kjappen som er på en måte litt i samme landet? Ja, gjør bare, det. Det er fra Ruslebiffen som har sendt oss en e-post. Hørte om jenta som kom splitter naken til karnevalet på Grendehuset. Sa hun var utkledd som Adam. Og så er det tydelig at vakten her, altså vakten utenfor Grendehuset, reagerer på han sier, men du har jo ikke kuk, sier vakten. Nei, det er det vakten sier. Jeg må bare referere til det vakten sier. Ja. Du har ikke kuk, sier vakten. Beklager det. Nei, jeg vet det, men det får jeg i kveld. Det er en jente, ja, det er jente. Jeg nevnte at det var en jente. Kan jeg, jeg skal ta en veldig kjapp en jeg som kommer i. Du kan ikke veldig kjapp en. Nei, du kan skrike heller. Vi har mikrofoner her, så altså, det er derfor det forsterkes utover det ganske landet ved hjelp av antenner. Da kommer det her fra Eline Pelline. Hei, Eline. Med megalite sokkemerker. Oh, sweet. Den er kort. Det er egentlig en one-liner, men vi tar det som en kort vits da. Hvorfor kan ikke jeg twittre når Odd Karsten Tveit? Ja, den er absolutt. Men hun lager det selv, og det skal hun ha ganske, eller relativt mye honnør for. Ja. Jeg skal ta en vits som har kommet inn fra Jannike Nilsen, og hun bor i Kanada. Oi! Hun skriver... Howdy, som de sier her. Howdy, what about it? Ja, det sier jeg bare til bort. Du hadde en morsom t-skjort en gang, hvor det sto det. Det stemmer, jeg har jo fortsatt. Bruker ikke en så mye nå lenger. Nei, men jeg brukte den til å male med, og da ble det flekke på den. Ja, typisk. En dame gikk i skogen da hun plutselig snublet over en oljelampe. Det er ikke en kanadisk dame. Det velger du selv. Hvis du er i Kanada, så er det mer naturlig å se for seg en kanadisk dame. Alright. Hun gned på lampen, og naturligvis kom det fram en ånd. Får jeg tre ønsker nå, spørte hun. Nei, svarte ånden. På grunn av de dårlige tidene, global konkurranse og sånn dritt, får man bare et ønske nå for tiden. Nå, hva skal det være? I så fall vil jeg ha fred i Midtøsten, sa kvinnen og trakk fram et kart. Ser du dette kartet? Jeg vil at disse landene skal slutte å slåss. Ånden kastet et blikk på kartet og utbrøt. Men herregud, de landene har jo kriget i tusenvis av år. Jeg er dyktig, men ikke så dyktig. Ønsker jeg noe annet. Kvinnen tenkte seg om og så sa... Da ønsker jeg å treffe den rette, en omtenksom og elskverdig mann. En som er hensynsfull, kan lage mat, gjøre halvparten av husarbeidet, er en god elsker og ikke ser på TV hele tiden. Ånden ble stille, sukket tungt og sa, la meg få se på det jævla kartet en gang til. Oh! Umulig! Umulig! Umulig å finne en god mann. Jeg kjenner meg igjen i kvinners problematikk. Ja, veldig fint. Jeg skal ta en her fra Theodor. Hei, Theodor. Og Theodor har, eller han heter Isman H. Hei, Isman H. Hei. Denne vitsen ble meg fortalt av en advokat som forsøkte å illustrere at det finnes verre folk i andre yrker enn hans. Vitsen er egentlig på engelsk, men tar kun dialogen på originalspråket. Så står det her Stand and Worker Magic, og det er fordi jeg fikk 5 i generell engelsk på videregående. En pilot, en katolsk prest, og en advokat, og 3 speidegutter flyr et lite... Utrolig svært personlig. Altså, det er en pilot, det er en katolsk prest, en advokat og 3 speidegutter. Okay. De flyr et lite småfly over Andesfjellene. Plutselig dør motoren ut, og flyet er på vei ned. Det er kun 3 fallskjermer ombord. Advokaten tar raskt til seg disse, beholder en selv og gir de 2 andre til piloten og presten. Presten ser forferdelig på advokaten og sier, what about the Boy Scouts? Og til dette svarer advokaten, fuck the Boy Scouts. Og presten blir ivrig og spør, do you think we have the time? Jeg kan like det. Jeg kan like det. Dødsgod. Nei, jeg skal ta en som kommer fra Peder Aas. Tusen takk. Født i eksamen. Peder Aas, han som sendte inn HVPU, var det ikke? Nei, det var, var det, ja? Ja. Samme det. Født i eksamensoppgavenes år. En mann spør en dame, ville du gått til seng med en mann for 10 000 kroner? Ja, selvfølgelig, sier damen. Hva med 10 kroner? Så sier damen, nei, hva tror du jeg er? Så sier man, det vet jeg allerede, men nå diskuterer vi prisen. La meg ta en vits. Kanskje det blir en av de siste. Hvem vet, inte ja, hvem vet, inte du. Vi vet ingenting i dag, vi vet ingenting nu. Hvem vet, inte du, hvem vet, inte ja. Vi vet ingenting nu, vi vet ingenting i dag. Det er en saga i seg at vi funnits varann. Hei, Bjørn. Det er en saga i sig att vi funnit varann. Jag kunde leka gärna aldrig någonsin möts. Eller var vårt möte redan bestämt långt innan vi föds. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet ingenting idag. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi vet ingenting nu, vi vet ingenting
Dag! Det var Tore Sagen med Lisa Ekdals største hit noensinne, Hvem vet? Ja. Bare google henne og laste ned iTunes. Kjempebra dame, altså. Det er en hekkans lang ringetone. Ja, det er en lang ringetone. Skal jeg ta en vits på tampen, eller? Ja, gjør det. Det var blondinen som var ute og kjørte bil og ble stoppet av politiet. Politimann spør om vognkort og førekort, hvorpå blondinen... Hvem er du? Hvorpå blondinen bare stirrer dumt tilbake. Førekort! Spør politimannen. Nei, jeg skjønner hva politimannen sier det. Førekort. Ta den på nytt igjen. Jeg skjønner ingen. Nei, det blir på mye å ta på nytt. Nei, ta den en gang til. Okay. Jeg har tiden, Tore. Jeg har tiden. Absolutt. Det var blondinen som var ute og kjørte bil og ble stoppet av politiet. Politimannen spør om vognkort og førekort, hvorpå blondinen bare stirrer dumt tilbake. Førekort, spør politimannen, og blondinen sier, har jeg det da? Oppgitt forklarer politimannen at førekortet er det man får utlevert når man lærer å kjøre bil. Da skjønner blondinen hva politimannen mener å finne fram førekortet sitt fra vesken. Etter å ha sett førekort, spør politimannen om vognkortet, og blondinen ser spørrende på ham noen gang. Politimannen forklarer at vognkortet antageligvis ligger i handskerommet. I det blondinen henter frem vognkortet for politimannen en idé. Ja, fullfør. Han tenker at med en så dum blondine skal han jammen prøve noe nytt. Etter å ha sett vognkortet gir han... Er det skrevet med en liten skrift, for da virker vitsen kortere? Skrevet i kursiv. Ok, hva skjer? Noen oppsummering, han skal finne fram vognkortet i handskerommet, men... Etter å ha sett vognkortet gir han det tilbake til blondinen. Mm. I det han skal legge det tilbake i handskerommet, åpner politimannen buksesmekken og drar ut snadden sin og stikker den inn vinduet på bilen. Snadden? Det er det det står, ja. Da blondinen snur seg og får se politimannen stå der med snadden inn vinduet utbredt rundt. Å nei! Ikke enda en promillekontroll! Kan han teste det? Åh! Var... Ja, mye for lite, altså. Ja, du skal være veldig forsiktig med å blåse inn i urinlederen. Det, ja. Det kan være farlig. Ja, det kan det, altså. Men absolutt kjempegod. Uff, kjempegod. Nei. Men det var den siste, det. Det var den siste. Hvem vet? Inte, ja, hvem vet? Inte, du. Vi vet ingenting, du. Vi vet ingenting, ja. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Ja, det var oktober det, som passer veldig bra akkurat nå, tilfeldigvis, fordi det er oktober. Du hører veldig godt at han, det er jo problemet når man spiller akustisk gitar i studio, at du hører pusting og pesing fra nesa hans på gitar. Det er koselig det. Ja, det skaper en egen skjerm, men du vil aldri kunne få den rene lyden av en akustisk gitar. Det funker det her fint i november også. November. Ja, alle det savelser det går på, vet du. Ja, men det er vanskelig. January. Og så er det jo allerede en gammel standard som heter September, som er kjempefin sang også. Ja. Jeg klarer ikke å nynne den. Det er mange som bruker september i sangene sine, for det er liksom høst og sensommer, og at det er liksom, ja, nettopp. Oktober, jeg tror ikke jeg har hørt så mange låter. Ja, for Thomas Dybdahl var jo veldig oktober-orientert en periode. Har ikke YouTube noe som heter oktober også? Pass. Jeg er ikke så opptatt av YouTube, jeg skjønner. Det er Bloody Sunday, det. Men det var Bloody Sunday, ja. Hvilken dag var det, ja? Det var en søndag, tror jeg. Ja, ok. Men når på året var den blodige søndagen? Ja, det husker jeg ikke. Ta en råkjans, så kanskje du har rett. Det er sånn som spådamer gjør. Du er 1 av 12... Jeg tror, jeg skal si det. Jeg tror de bildene jeg husker er sett fra Irland. Det var litt hustrig, ja. Kanskje det var oktober? Jeg tror jeg sier februar, sier jeg. Ja. Nå skal vi sjekke da. Vi gidder ikke, vi trenger å snakke mer om det. Vi skal snart ha stavmikser, og før det så skal du få høre en ganske rå låt av Wretch 32 og Josh Kumra. Dette her er Don't Go. P3. P3. 12.000 omdreininger. Vertikale skjæreblader. Mayonnaise. Pjennet. Smør. Saus. Radioresepsjons stavmikser. Hjertelig velkommen til stavmikser uke 43. Takk for det, Tom André, som minner meg på hvilken uke det er. Tore og Bjarte sitter her fortsatt, men etter såpass mange år med denne stavmikseren, ja, så har dere vel skjønt av dere selv at dere kan forlate studio. Skolen er strekk. Ja, skru av radioen ut i kontorlandskapet. Populært program også for de som jobber her i
Oi, nå husker jeg ikke koden min. Der, skal vi se. Sånn, ja. Hei, hallo. Da var vi her endelig samlet. Det er å få litt fred og ro her også. Jeg kan fortelle at stavmiksen denne uken, uke 43, har jeg blitt inspirert av fra en som heter Øyvind, sendte meg en mail i går. Han foreslo at vi skulle ha noen barneprodukter, altså barnematprodukter, morsmelkserstatning, blant annet. Så innholdet er Nestlé Nan morsmelkserstatning, Nestlé spaghetti kjøttfarssås. Kan du komme inn? Nå holder jeg på. Ikke tull. Det er morsmelkserstatning, altså. Spaghetti kjøttfarssås fra Nestlé, altså barnespagetti. Og sviskedrikk fra Nestlé, det også. Det er bare tilfellig at Nestlé driver med barneprodukter. Sviskedrikk for treg mage. Altså sviskedrikk, mors... Slapp av da! Sviskedrikk, morsmelkserstatning og spagetti med kjøttsaus. Jeg kommer ikke til å si at det er morsmelkserstatning med en gang, sånn at de kan synes det er litt ekkelt først. Ok, da kan dere komme inn. Ja, nå er jeg spent. Det er vanskelig greie dette her, og så videre. Hvor er glasset? Hvor er... Slapp av, røykebjes. Nå har du med en termos. Innmari spennende. Det vil heller oppi. Eller TV-kanne, som det heter på 80-tallet. Det ser ikke så ille ut. Det ser som litt... Det er klumpe. Der er klumper. Det vil være noen klumper som kan være lett å kjenne igjen. Åh, angrer på at det ikke tok skje med. Det er, altså, det er alle produktene. Mine damer og herrer, eller mine herrer. Åh, ja, jeg vet det. Det er, alle produktene er fra samme produsent. Ok. Okay. I know, baby. Yeah, baby. Ja. Skildre da, gutter. Nei, det er en tykt flytende, hudfarget greie. Mm. Men har du... Du hadde ikke stavmikser, sa du. Nei, det har jeg ikke. Jeg har ristet den veldig hardt. Ok, men... Ok. Ok. Det er litt, kan være litt ekkelt for dere. Ja. Det er forresten en som er fra en litt annen produsent. Dere lytter og skjønner hva jeg mener, at jeg dreit meg litt ut når jeg sa fra samme produsent. Jeg dreit meg litt ut der, men det spiller ingen rolle. Steinar, du har ikke noe sånn vann som du har spedt har ut med dette her? Har du spedt ut med vann, Steinar? Ikke spedt ut med vann, Steinar. Okay, jeg... Levende radio! Ja, men det er veldig, veldig viktig. Du skjønner det, Steinar, at i den siste tiden... Jeg smaker litt på det. Jeg klapper igjen tåta et lite øyeblikk når jeg prøver å si noe til lytteren. Du skjønner det, Steinar, at den siste tiden... Så har det blitt ekstra hett i oppgjørende mellom Bjarte og meg. Fordi jeg mener det er en konspirasjon fra deres side. Derfor trenger vi noe tid til å konsentrere oss på smak på denne guffen. Så klapp igjen smella, du maser med en lokomotiv. Og smak på gøra i stedet. Åpen post, det var morsomt. Åpen post var kjempegøy det, altså. Jeg synes Storbynatt, jeg elsker Storbynatt også, jeg. Jeg synes Ylvis er jo kjempebra. Ikke bedre enn Storbynatt. Nei, jeg vet ikke, altså. De er flinke. Det blir to forskjellige ting. Ja, da er jeg klar, jeg. Ja. Jeg tror det som har skjedd... Har du skrevet det nå, Bjørte? Bjørte, hva er det du driver med? Jeg trenger mer tid! Gi meg tid! Du er ikke ekspert som trenger mer tid, det er bare underholdningslek. Vi skal spille et par låter også. Uskyldig underholdningslek. Det som har skjedd, Steiner, det er at du har vært på Bunnpris og kjøpt Heinz-produkter. Du har kjøpt Heinz-produkter på boks, hermetisk Heinz-produkter. Du har kjøpt baked beans, mistenker jeg. Du har kjøpt... Og så har du kjøpt ketchup. Det er ikke hermetisk, men det har du også. Og tomatsuppe på boks. Punktum finale. Og de klumpene tror jeg er baked beans som du har ristet skikkelig hardt. Tomatsuppe på boks, ja. Jeg har glemt også å tenke den koden, men jeg sier det er tomatsuppe, det er ertesuppe, og så er det kaffe. Feil. Jeg har vunnet. Nå er jeg nesten helt sikker på... Ertesuppe og kaffe. Faderullan. Hva er det som er faderullan med det, da? Dette her er vanskelig. Hvorfor er det vanskelig? Jeg har jo åpenbart med rett til han. Jeg skal avsløre hva det er. Hvis jeg sier tomatsuppe, og han får rett på at det er ketchup, for det er noe tomatgreier, så... Ja, tomatsuppe selv! Mine damer og herrer, alle produktene er barneprodukter. Den så jeg ikke komme. Barnekaffe da. Barnekaffe. Kni. Det er spagetti med kjøttsaus. Ja, det er bekt tomatsuppe. Så er det sviskedrikk for treg mage. Baked beans. Og den siste ingrediensen... Dette er litt morsomt. Det er... Det er morsmelk. Oh, nei, ekte eller erstatning? Ekte morsmelk? Jep. Dere har hatt... Hei, frue. Yes, navn. Nei, da, det er erstatning. Men synes du det var ekkelt?
Nei, det er morsk velgesatning basert på melk. Men hvem har vunnet? Jeg sa kaffe, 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 kaffe. La meg bare komme med et forslag. Led meg inn i senatet, så jeg får lagt frem min sak. Her er dette demokratiet. Jeg foreslår at lytterne kan avgjøre. Jeg tror det. Men det er jo ingen som... Fordi det, du svarte baked beans, ketchup og tomatsuppe, Tore. Du safer litt med det tomatkonseptet. Du tok tomatsuppe, ertesuppe og kaffe. Jeg føler at Bjarte... Er du helt kukksuger? Er du kukksuger? Ja. Hør hva jeg sier da. Han har legget frem for senatet like mye som du da. Jeg føler... hvis jeg skal være Tore Fløysvik her, og ikke avgjøre dette her og nå, men jeg vil si at Bjarte er lengst unna. Når du faen meg stikker trygg. Lengst unna, så Bjarte er nærmest. Tore er nærmere. Ikke hør hva jeg sier da! Bjarte er lengst unna, sier jeg! Oh, ja, lengst unna, ja. Okay. Men jeg synes allikevel lytterne skal avgjøre dette her. Nei, hvorfor skal de gjøre det nå? Han dommeren allerede. Jeg sier hva jeg vil når jeg vil! Hør da. Vi gjør det som i Skal vi danse? Tor Fløysvik og alle disse andre dansefjollene sier hva de mener, og så kan lytterne avgjøre. Ja. For det foreslår du, Tore. Jeg mener at Bjarte er lengst unna, en riktig løsning. Tore er nærmest. Og hvem skal skytes? Er det Tore eller er det Bjarte? Send en tekstmelding. 1987, kode og resepsjon. Best dramaturgi og action. Du er ferdig! Jeg elsker alle dere som hører på. Snakkehølet ditt! Sett i gang låta! Det er Marit Larsen, All Coming Home i radioresepsjonen. Ta så stemme nå da, vel. Radioresepsjonen på P3. Beklager, Marit, i måte ta låta di litt før tiden, som det heter. Men vi skal spille den her igjen. Marit Larsen og Coming Home her i radioresepsjonen på NRK P3. Og dette her er jo, det er jo tydelig at det er ikke bare Bjarke og jeg som konspirerer mot Tore, åpenbart. Lytterne også konspirerer mot Tore. De aller fleste, ca. 82%, ønsker at Tore skal skytes. Selv om jeg sa at jeg mener at Bjarte er lengst unna et riktig svar, og at Tore er nærmest et riktig svar, så lytterne talt. Jeg føler jo at du, Tore... Nei, du, Steiner, sa at jeg er lengst unna det riktige svaret, men så følte Tora likevel at han ville at lytterne, du ba selv Tora om at lytterne skulle... Du konspirerer med lytterne mot deg selv. Jeg hørte ikke etter i senatet. Nei, du lytter ikke etter i senatet. Men jeg kan ta bare helt til slutt en vits. Vet du hva som er forskjellen på bøtte med dritt og annet ekle ting, spy, og lytterne til radioresepsjonen, bøtta. Bøtta, fordi du er litt sint, men du kan ikke være sint på alle lytterne, for det er ikke alle lytterne som har sendt inn. De aller fleste har det, jeg synes det er så jævlig døft gjort, da. Men det er mange som synes at vi skal feire at du venter Biggie 2 med at du skal skytes. Jeg synes det, men det er jo ikke noe logikk i det. Jeg skjønner humorlogikken, men det... Tore, Det er helt umulig oppgave! Må vi få si en ting til i senatet? Barnedritt! Ingen av oss har spist opp barnedritt. Tore, jeg forbereder deg på hva som kommer til å skje når du får en liten sneip. Jeg skal aldri lage sånn type barnemix, i hvert fall. Kvinnebrystmelsa var jo kult. Ja, det var morsomt hvis det hadde vært ekte, men når det er erstatning, er faen ikke noe moro i det hele tatt. Jeg beklager, Tore. Din gjøk, skyt! Er ikke, det er ikke min skyld. Jo, du er gjøk! Jeg sa jo at Bjarte var lengst unna. Yeah! Vet du hva? Det der... Det er en svei. Jeg synes det her... Sånn føler Tore Fløysvik det hver gang han sier jeg synes Noman gjorde en kjempeinnsats i dagens dans, mens jeg synes at Atle Pettersen, han var dårlig, og så er det Noman som ryker ut. Ja. Ikke sant? Sånn føler jeg det nå. Men det er jo fordi Noman er pakistaner, og det er mange rasister som hører på, og derfor stemmer det ikke på han. Nei, ikke noe med det. Nei, hva er det med deg, sånn, da? Det er ikke sånn det fungerer. Det er sånn det fungerer. Er du gære, eller? Ja, jeg skal knekke nesa ned! Nå er det nok. Tusen takk for at du hørte på radioresepsjonen i dag. Vi er alle venner, alle sammen. Ingen... Yes! Jo. I morgen er det filmpolitiet... Filmpolitiet! Hei, Birger. Og hva er supernemmest der? Etter oss sexy direkte fra Bergen med Toto Tarjei. Si det hei da. Hei, Tarjei! Vi sier ha det bra. Ha det bra. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.